Ja, jeg har bestemt meg for å slutte på p-piller. Jeg har jo veldig lenge fundert på om jeg ville slutte. Kanskje sånn 2 år eller noe. Og jeg spurte jo dere på Instagram for noen måneder siden om hva slags bivirkninger p-pillene hadde gitt dere. Altså hvordan dere var etter dere slutta på p-piller, og det var jo ekstremt mange som sa at de blei helt andre personer. De var plutselig ikke deprimert lenger, angsten hadde forsvunnet, og symptomer som vondt i hodet, vondt i magen, ømme pupper, det var så mye liksom som hadde forsvunnet da, når dere slutta på p-piller. Og det er jo ikke til å legge under en stein, og noe dere vet godt, at jeg har jo på en måte mine diagnoser, som blant annet depresjon. Og jeg er veldig nysgjerrig på hvordan jeg er uten p-piller. Om p-pillene er med på å forsterke min depresjon, om jeg har fått depresjonen på grunn av p-pillene. Jeg har jo gått på p-piller siden jeg var tenåring. Jeg har slutta en gang tidligere på p-piller for 4 år siden eller sånn, og hadde pause på det i 3-4 uker, og så begynte jeg på den igjen, og det er jo det som er dumt, for da øker man jo sjansen, hver gang man begynner på p-piller igjen, så øker man jo sjansen for blodpropp, og det... Så nå har jeg bestemt meg for at nå skal jeg slutte, men da, sist når jeg slutta, så merket jeg ikke noe forskjell. Så jeg lurer på om det tar lang tid for meg å slutte. Da jeg slutta sist, så fikk jeg mensen igjen etter en uke, tror jeg. Så vi får se nå hvor lang tid det tar før jeg får mensen igjen. Men jeg har rett og slett da bestemt meg for at jeg vil slutte på hormoner, rett og slett fordi jeg syns hormoner er skummelt. Jeg vil ikke putte det i kroppen min lenger. Så planen min er jo etter hvert å ta spiral, kobberspiral, uten hormoner. Så vi får se, kanskje i begynnelsen av juli, at jeg begynner å merke noe. Men jeg er jo en veldig sånn placebo-person. Og med det så mener jeg at for eksempel nå, så sluttet jeg jo p-pillene for 3 dager siden, og jeg har hatt en veldig fin dag i dag. Men det er jo ikke ut av systemet mitt enda, men at jeg tror at det er fordi, ikke sant? Det kan jo bare hende at jeg har en god dag. Og det er bare fint det, om det er placebo. For det lurer jo hjernen min til å tro at det er noe, en annen grunn. Ja. Så det er i hvert fall the purpose of this video. Og hvis det er andre der ute som også går på p-piller som vurderer å slutte, så har dere den videoen her å se på hvertfall. Så ja, det var vel egentlig bare det jeg skulle si. Ja, jeg er bare lei av hormoner, jeg vil ikke mer. Over og ut. Nå har jo ikke jeg vlogget på en stund, på 3 uker, 1 måned cirka. Og det er fordi at jeg har ikke merket så veldig mye endringer. Det jeg har merket er at jeg har gått ned litt i vekt, liksom litt fortere enn jeg pleier å gjøre. Og jeg har hatt ømme pupper helt siden jeg slutta på de p-pillene. Så jeg er veldig sikker på at jeg ikke er gravid, men jeg har jo en venninne, Eva, jordmor, som har vært med på kanalen litt. Og hun jobber på et sted som heter Amathea, som er et veldig bra tilbud for folk. Så hun bare, kjære jenta mi, det er vanlig å ha litt ømme pupper, fordi at menstruasjonssyklusen settes på plass, eller sant? Men kom og ta en test. Better safe. Så jeg tar egentlig den testen her nå, bare for å liksom se, Nelly, du er ikke gravid. Ja, og er jeg gravid, så tar vi det derfra, men jeg tror ikke det. Jeg har også de 2 siste ukene hatt mye mindre matlyst. Om det har noe med p-pillene eller det vet jeg ikke. Hormoner gjør jo veldig mye med kroppen vår. Jeg merker ikke så mye hule enda, men det tar veldig tid. Men ja, let's go, take some tests. Jeg gikk opp 4 etasjer, fant ut at jeg kom på at Eva hadde sagt at vi holder til i 1. etasje enn så lenge, fordi vi pusser opp oppe. Jeg har ikke drukket i dag, jeg har ikke spist i dag, klokka er bare sånn 11. Jeg holder på å svimme. Jeg er så svett. Kom igjennom det, så jeg er så svett liksom. Jeg har jo aldri tatt graviditetstest i hele mitt liv. Dette blir den første, tror jeg. Kanskje jeg tok det sånn da jeg var 17 år eller noe, men... Og så tror jeg at jeg skulle bare tisse på den der. Den her.
Jeg får bare gjøre det. Foreløpig. Men jeg skulle ta det med meg inn til Eva. Så da gjør vi det. Not pregnant. Og det var jo det Eva også sa jo det når jeg kom, at det er svært liten sjanse for det. Men det er greit å bare ta det så man får roa seg. Og nå er jeg jo kjemperolig plutselig. Men hun sa det at det kan ta opp til 2 måneder før smerter, ikke smerter da, men følsomhet i brystene går over. Men hvis dere sitter i samme situasjon, så vil jeg anbefale bare å ta en test uansett, fordi man vet jo aldri. Det er jo de samme symptomene som å være gravid, det er jo armepuppe liksom. Nå skal jeg, vet ikke, men vi snakkes igjen. Ja, nå er det dagen etter i går, og jeg starter dagen med å sende en snap til Eva, for å si at gjett hvem som ikke har vondt i puppene lenger. Hvor typisk er ikke det? Jeg hadde forstått det om det hadde vært på en måte mensen, fordi når man stresser mye, så kan man utsette mensen. Og det er jo derfor veldig mange jenter får mensen etter de har tatt en graviditetstest. Og det er jo fordi at da slapper kroppen av. Du vet at du ikke er gravid, og da kommer mensen. Så jeg hadde forstått det om det var det. Men puppene, det er jo bare hormoner, liksom. Men kan hormoner ut... Kan du... Altså, skjønner jeg, kan det påvirkes av... Altså, det er selvfølgelig hormoner påvirkes av stress, men ømme pupper påvirker det. Har jeg hatt ømme pupper fordi at jeg også har gått rundt og vært redd for at jeg har vært gravid, skjønner du? Men ja, så jeg har ikke vondt i puppene lenger. Digg. Sitter og redigerer her, og så plutselig bare... Oi, jeg tror jeg straks får mensen også. Fordi nå begynner jeg å ha litt... Ja, man kjenner jo når mensen kommer, og jeg tror at det ikke er lenge igjen til mensen kommer. Så jeg skrev til kjæresten min, ikke terg meg, I don't need that. Ja, hallo? I dag så er det tirsdag 12. juli, og det er cirka 6 uker siden jeg slutta på p-pillene. Ai, ai, ai. Og cirka, 3 uker siden jeg fikk den mensenen. Jeg har jo bare hatt en mensen, for da har jeg bare gått 6 uker. Ja, nå tenker jeg dere er spent på hvordan det har gått. Ok, så jeg har noen forandringer som har skjedd. Men et par uker etter at jeg slutta på p-piller, så begynte jeg på ADHD-medisiner. Så for meg så har det vært litt vanskelig, det her, med å skille er det p-pillene eller er det ADHD-medisinen. Forandringene som har skjedd, det skjedde en forandring før jeg begynte på ADHD-medisinen, og det var at jeg ikke lenger hadde den her enorme sultfølelsen, og at jeg spiste så mye, at jeg var umettelig. Jeg kunne bare spise og spise, og jeg spiste ofte, og jeg spiste mye. Så det som har skjedd på disse 6 ukene, er at jeg har gått ned i vekt. Dette snakket jeg jo også om i Nelly blir sunn, fordi at det var noen som hadde sagt på et bilde av meg sånn, oi, jeg ser at treningen har fungert, men treningen min har ikke vært rutinert, så jeg vet at ikke det er det som har vært grunnen. Det er fordi at jeg har spist mindre, fordi jeg har ikke vært så sulten som det jeg har pleid å være. Og det har vært en veldig, veldig god følelse. Og ikke fordi at jeg la på meg fordi jeg spiste, fordi at jeg bryr meg liksom ikke noe om det, men det var en ekkel følelse å alltid ville spise drittmat, og at du ble i dårlig humør hvis du ikke fikk spesiell mat, og jeg spiste mye liksom mac and cheese på natta, ikke sant, og sånne ting. Fikk sånne veldig sånn cravings på bare drit hele tiden. Jeg vet at med ADHD-medisiner, den jeg går på, så kan man miste sultfølelse. Men jeg er veldig sikker på at jeg mistet den sultfølelsen. Altså, jeg er jo sulten, det er jo ikke det, men ikke like ofte, og spiser ikke like mye. Men den forandringen er jeg veldig sikker på skjedde før jeg begynte på ADHD-medisiner. Jeg snakket med en venninne av meg i går, hvor jeg nevnte dette her, fordi at hun også har sett at jeg har gått ned i vekt. Og så sa jeg at, ja, jeg tror det er på grunn av p-pillen. Hun bare, ja, det er ikke noe hemmelighet at man som regel blir mer sulten på p-piller, og hun jobber innenfor helsevesenet og litt sånn der, hun kan det, så jeg stoler jo på henne, så hun på en måte bekreftet at det er som regel sånn for mange jenter at man blir mer sulten av å gå på p-piller, og når man har en sånn ubalanse av hormoner også,
så blir man gjerne mer bloated, og man føler seg litt rundere rundt magen enn hva man egentlig er da. Det er jo vanlig at vi kvinner har den der lille bulen over tissen på en måte, fordi vi har masse, vi har livmora våre der, og vi har ting der. Og det er jo vanlig at man får en større mage etter man har spist, fordi mat i tarmene utvides. Da utvides man på en måte. Så det er en forandring som jeg er veldig sikker på har med p-pillen å gjøre, og det har vært en massiv forandring. Det gikk fra 100% dritsulten hele tiden til å spise normalt og sunnere. Jeg har ikke den der cravingen på godteri, og ikke at jeg har hatt veldig mye craving på det, men det der søtsuget og den der mekkern-cravingen og sånn, det har gått over, og det er veldig deilig. Eller jeg har jo lyst på mekkern og sånn, men jeg har ikke så lyst på det at jeg bare må kjøpe det på en måte. En annen forandring er noe jeg visste kom til å skje, og det er at jeg har mistet litt pupper. Jeg har gått på p-piller ganske mange år, sånn at det har gått veldig sånn her. Noen ganger så har jeg brukt 70B, andre ganger har jeg brukt 70C. Noen ganger har puppen vært en skikkelig håndfull, andre ganger så får jeg fingrene rundt puppene. Og det er jo fordi at hormoner... Ja. Og jeg synes det er trist at mange jenter har lyst til å begynne på p-piller fordi de tror de får større pupper. Det funker ikke sånn på alle damen. Og hvis du vil fucke opp kroppen din bare for å få litt større pupper, da kan du... Faen altså da. En annen ting som jeg har merket etter at jeg sluttet på p-pillene er at da jeg sluttet på de sist for noen år siden, så fikk jeg alltid mye kviser. P-piller har på en måte alltid holdt kvisen min i sjakk. Men denne gangen, jeg har en kvise her, ellers så har jeg ingenting. Jeg har jo arrene mine liksom, men jeg har ikke kviser. Og det har gått 6 uker. Og jeg tror at sist jeg sluttet på det, så tok det bare 1-2 uker. Før jeg hadde trynet fullt av kviser igjen. Så noe har jo forandret seg der. Jeg vet ikke helt hvorfor huden min plutselig vil være i sjakk nå. Til og med da jeg hadde mensen, så hadde jeg bare én kvise her eller noe sånt. Og så er det jo dette her med humøret mitt. Har humøret mitt vært sånn på grunn av ADHD-en min? Eller har det vært sånn fordi jeg har gått på p-piller? Fordi jeg har jo vært opp og ned i humøret så lenge jeg kan huske. Og jeg begynte jo ikke på p-piller før jeg var 16, 17, noe rundt der. Herregud, så jeg har gått på p-piller i sånn 10, 11, 12 år, liksom. Og mange av dere som ser på videoene mine er 12 år. Jeg har brukt p-piller hele deres liv. Å fy faen, følte jeg meg gammel. I'm an old but wise lady. Det som har vært vanskelig for meg å skille er om det har vært ADHD-medisinen eller p-pillene. At jeg har blitt litt bedre i humøret. Det som jeg merket er at jeg fremdeles kan være veldig lei meg, eller veldig trist, eller veldig sur, eller veldig irritert. Men jeg føler at det skjer sjeldnere, og så føler jeg at det varer ikke like lenge. Hvis jeg er irritert på kjæresten min for eksempel, så kunne det gå flere timer før jeg ville snakke med han igjen. Mens nå så føler jeg at det går fortere over, og at jeg lettere tenker, det går over. Så det er ikke sånn hver gang, men jeg føler at jeg har den holdningen oftere enn hva jeg pleier. Men som sagt, om det hadde holdt med sin, eller om det er p-pillene, I don't know. Hvis dere vil, så kan jeg oppdatere dere neste sommer. Da har det gått et år uten p-piller, og da føler jeg på en måte at det kanskje er litt lettere å se en forandring. Men det er det som er så vanskelig, fordi jeg har også begynt på ADHD-medisiner, og det også skal jeg jo trappe opp, og da blir jo det også bedre. Ikke sant? Det er det som er vanskelig. Men jeg kan prøve å lage en hvis jeg merker noe annen endring med kroppens utseende. Hvordan mensen min blir, for eksempel etter hvert, fordi at mensen min... har jeg på en måte aldri, jeg har ikke slitt veldig mye med mensensmerter. Og når jeg hadde mensen nå, så hadde jeg ikke så veldig vondt. Det var noen ganger jeg hadde litt vondt, men det var ikke så veldig merkbart, på en måte. Det som jeg synes er mer vondt, det er når jeg har eggløsning. Det er mer vondt, synes jeg, enn selve mensen. Men så vil jeg bare si en ganske viktig ting. Og det er det at, som jeg sa tidligere i videoen, unge jenter, bruker gjerne p-piller for å, fordi det er kult, og da er du voksen, og du bruker det for å få større pupper, eller lala, og det er sånn, fine. Men det jeg ønsker fra dere, fordi at jeg sitter ikke her nå og prøver å oppfordre personer til å slutte med en type prevensjon. Det må du gå inn i deg selv og kjenne etter om du vil fortsette eller ikke, eller begynne på det. Men hvis du går på p-piller som du føler fakke litt med kroppen din, men du velger å gå på det, fordi at da kan du ha sex med kjæresten din. Eller random sex på byen, eller whatever. Nå er kameraet mitt tom for strøm, så jeg måtte gå og bytte batteri, men nå husker jeg jo ikke helt hva jeg sa, men det var i hvert fall noe i den duren om at jeg føler at veldig mange jenter bruker p-piller på feil måte. Hvis det er for å hindre mensen fordi du sliter veldig med mensensmerter,
tipp-topp tommel opp, og det ikke fucker med kroppen din, og du har det fordi da kan du ha på en måte sex med kjæresten din og sånn, så er det tipp-topp tommel opp. Men hvis det ødelegger kroppen din, eller hvis du føler at det ikke er bra for deg, men du velger å gjøre det for at kjæresten din ikke vil bruke kondom, stå opp for deg selv. Slutt på de p-pillene og bruk kondom. Det finnes andre prevensjoner som er bedre enn p-piller. Det som er med p-piller er jo at det går jo inn i kroppen din oralt, sånn at det på en måte løsnes ut i hele kroppen din, og er en litt usunn prevensjon. Jeg vil heller anbefale hormonspiral eller kobberspiral, og det er fordi at det er bedre for kroppen din. Hormonspiral har veldig mye mindre hormoner, rett og slett fordi at den bare skal være på ett sted, og det er på det stedet den skal fungere. P-piller har veldig mye mer hormoner, fordi at det skal gjennom et helt system, ettersom det jeg har forstått. Jeg vet i hvert fall at det er mye mer hormoner i p-piller enn i hormonspiral. Jeg skal jo begynne på kobberspiral, er planen. Jeg er litt redd, fordi jeg har hørt at det gjør så vondt, så hvis dere har positive erfaringer med å sette inn en spiral, skriv det til meg. Og jeg vil også høre om deres erfaring av slutt på p-piller. Jeg har jo hørt mye på Instagram om hvor fantastisk dette har vært, og dere har blitt et helt nytt menneske, og mens noen skriver at ikke det har forandret dem i det hele tatt. Det er forskjellig liksom hva det gjør med folk. Men jeg er veldig nysgjerrig. Jeg vil høre flere historier. Så for min del, angrer ikke et sekund på at jeg slutta. Jeg føler meg mye freshere, jeg føler meg mye friskere. Jeg føler meg litt lettere til sinns, liksom. Jeg får ikke dårlig samvittighet hver kveld jeg putter i meg en p-pille. Jeg gjorde det. Jeg fikk dårlig samvittighet for kroppen min, at unnskyld kroppen min. Fordi det ble bare en vane til slutt å ta de p-pillene. Og det var sånn, til og med når jeg var single, og ikke hadde sex med folk, så gikk jeg på p-piller i mange måneder, liksom. For hva da? Det var bare når jeg putta inn i kroppen min, og jeg blitt bare litt mer selvbevisst på hva jeg gjør, da. Så, yes! Det var jo en kort video, men jeg føler liksom det var ikke så veldig mye mer å si. Men ja, gjerne gi meg en erfaringslinje nedi her over hva dere har gått gjennom når dere har sluttet på p-piller. Jeg er veldig nysgjerrig. Og så snakkes vi bare i neste video. Jeg håper dere likte den, og minn meg på at jeg skal lage en video om p-pillerbruk om et år. Eller slutt på p-piller om et år. Håper dere likte videoen. Hvis dere tror det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi bare i neste video. Hei da!